Hei alle sammen, og velkommen til min kanal. I dag skal vi snakke om noe som er veldig spesielt i Norge og i Norden. Vi skal snakke om en institusjon som heter Folkehøyskole. Folkehøyskole, har du hørt om det? Kanskje du vet litt om det, eller kanskje det er helt nytt for deg. Uansett, i dag skal jeg forklare hva folkehøyskole er, hvordan det fungerer, og hvorfor det er så populært. Det er veldig populært. Jeg skal også snakke litt om ideene, ideologien bak folkehøyskolen som institusjon, og hvorfor denne institusjonen ble til. Det betyr hvorfor den ble skapt. Og ja, jeg har selv gått på folkehøyskole, så jeg skal dele litt av min egen historie, også senere i denne videoen. Ok, så først, hva er folkehøyskole? Vel, det er en type skole i Norge og i Norden, men det er ikke en vanlig skole. På folkehøyskole så får du ingen karakterer. Det er ingen eksamener på folkehøyskole. I stedet handler det om at du skal lære ting som du er interessert i, og at du skal utvikle deg som person. Det er litt som et type friår, men med masse læring og moro. De fleste som går på folkehøyskole, de er mellom 18 og 25 år, og de fleste tar et år på folkehøyskole rett etter videregående skole, før de begynner på universitetet, høyskole, jobb eller militære. I Norge så er det over 80 folkehøyskoler, og hver skole har forskjellige sånne linjer. En linje, det er det er som et hovedfag som du velger. For eksempel, så kan det være musikk. En linje kan være musikk, eller en linje kan være kunst, eller det kan være friluftsliv, teater, eller til og med spilldesign, eller data. Folkehøyskole varer vanligvis i 1 år, fra august til mai. Og du bor på skolen. Du bor på skolen sammen med alle de andre elevene, som på et internat. Det betyr at du får mange nye venner, og du gjør nesten alt på folkehøyskolen sammen med de andre på skolen. Så, hva gjør man egentlig på denne folkehøyskolen? Vel, på dagen, altså på dagtid, så har du timer. Du har timer på linja di. Hvis du velger friluftsliv, for eksempel, så kan du for eksempel lære å klatre, eller å gå på ski, eller du drar på telttur, eller du gjør noe som har med friluftsliv å gjøre. Og hvis du velger kunst, så kan du for eksempel bruke mye av dagen på å male eller å tegne. Men det er ikke bare linja di du har. Vi har også fellesfag på skolen, som betyr at alle elevene lærer noe sammen. Det er ofte flere linjer på en skole. En skole kan kanskje ha 5 linjer, og så er det fellesfag hvor alle linjene kommer sammen, og lærer om noe som har å gjøre med miljø eller kultur eller hva som helst. Og så er det fritiden. På kvelden så kan man bare spille spill, man kan se film, eller bare prate med vennene sine. Bare sitte ute i gangen. Alle har sine egne rom, ikke sant? Dobbeltrom eller trippelrom eller individuelle rom, og man bare sitter ute i gangene og henger og snakker. Mange skoler har også turer. Kanskje du drar på en fjelltur til fjells, eller kanskje du drar til en annen by i Norge, og noen skoler reiser til og med til utlandet. Min skole, på min linje, så dro vi til Budapest, eller Budapest heter det kanskje, hvis du snakker ungarsk. Og noen drar enda lenger også, til Afrika, eller til Asia, eller Amerika, eller noe sånt. Så det handler da om å oppleve noe nytt på denne folkehøyskolen. Og det fine med folkehøyskole er at du bestemmer selv hva du vil få ut av det. Det er ingen press om å være
best. Du lærer liksom fordi du vil, men ikke fordi du må. Ok? Personlig har jeg også erfaring med å gå på folkehøyskole, som sagt, for jeg gikk på Voss folkehøyskole, på musikklinja der, tilbake i 2007. 2007. Og det var et veldig spesielt år for meg. Jeg hadde utrolig mange flotte opplevelser. Jeg spilte veldig mye musikk. Jeg spiller jo gitar. Jeg har spilt gitar siden jeg var barn. Og jeg utviklet mange av mine musikalske ferdigheter. Mye av det jeg lærte, mye av det jeg kan nå, det er ting jeg lærte på Voss folkehøyskole, både av musikklærere og av på en måte det samspillet jeg hadde med mange andre som også drev med musikk på den folkehøyskolen. Og det er også et år, mitt år på folkehøyskole var også et år der jeg fikk veldig mange gode venner, og det er folk som jeg også i dag er veldig gode venner med. Det var veldig mye sånne vennegjenger som kom sammen, og det er fortsatt etablerte vennegjenger i dag. I tillegg så hadde vi masse turer og masse naturopplevelser. Jeg sto for eksempel veldig mye på ski, og jeg drev også med kiting, ikke sant? Når du har en sånn kite, det er vind, og den vinden blåser i kiten, og du blir dratt bortover, og da kan man gjøre det på vannet eller på ski. Jeg gjorde det på ski da. Og jeg ble kjent med Vestlandet. Vestlandet har jo fantastisk natur, så vi hadde mange turer, og jeg ble veldig godt kjent med det området. Så det var et veldig spesielt år, og det er et år jeg er veldig takknemlig for å ha opplevd. Ok, nå skal vi snakke litt om noe som er litt dypere da. Hvorfor finnes folkehøyskole? Hva er liksom ideen bak det? Dette kan vi kalle den ideologiske forankringen. Ideologisk forankring, det betyr hva er ideene bak? For folkehøyskolen startet i Danmark på 1800-tallet, og det var en mann som het Nikolai Fredrik Severin Grundtvig, et langt navn. Han var filosof og prest, og han mente at folk skulle lære for livet. Ikke bare lære å studere for jobb og for eksamener, men han kalte det da dannelse. Å bli et bedre menneske, rett og slett. Og i Norge tok vi denne ideen videre, og folkehøyskolen ble en måte å gi unge folk kunnskap om seg selv og om verden uten press. På den tiden så var det jo mange som ikke hadde råd eller mulighet til å gå på universitet, for eksempel. Men folkehøyskolen, det var liksom for alle, for bønder, for arbeidere, for kvinner og for menn, og den skulle bygge fellesskap og gi folk tro på seg selv. Hjelpe folk med å tro på seg selv og hjelpe dem med å føle at de er viktige. Og dette var spesielt viktig i Norge, som på 1800-tallet ville styrke sin egen kultur etter at de var mange hundre år under Danmark og Sverige. I dag så handler folkehøyskolen fortsatt om disse ideene. Det er et sted for frihet, det er et sted for kreativitet, det er et sted for likhet, og du lærer ikke bare fag, men også verdier, som å respektere andre, være nysgjerrig, og tørre å være deg selv. Det er en klisjé, men det er fortsatt noe helt reelt. Mange sier at folkehøyskolen, det er en motvekt, en sånn motvekt antidote, ikke sant, til stresset i samfunnet i dag, hvor alt handler om prestasjoner og konkurranse. Og hva synes du om det? Skriv i kommentarfeltet. Er dette noe som inspirerer deg når du hører om det nå? Og til slutt, hvorfor er folkehøyskole så populært i dag? Mange sier at det gir dem selvtillit. Du lærer å prøve nye ting. Du finner ut hva du liker. Du finner ut mer om deg selv. Og det er også et sted hvor du får venner for livet. For når du bor sammen med folk i et helt år, da blir dere veldig nære.
Det finnes også forskning som viser at folk som har gått på folkehøyskole, ofte blir mer selvstendige og kreative. Så det er ikke bare gøy, men det kan hjelpe deg senere i livet også. Ok, så det var alt om folkehøyskole. Hva synes du? Er det et interessant tema? Har du lyst til å, eller kunne du hatt lyst til å prøve det hvis du var i en situasjon der du kunne prøvd det? Skriv også i kommentarene nedenfor hva du tenker. Jeg vil gjerne høre fra deg. Og hvis du likte denne videoen, så må du gi den en tommel opp og abonnere på kanalen min, for neste gang kommer jeg også med noe nytt og spennende til deg. Takk for at du så på, og ha en strålende dag videre. Ha det!